Først og fremst, tusen takk for informasjonen. Nei, for informasjonen, ja. For invitasjonen til å komme og snakke her på Kirkenes-konferansen. Opprinnelig så var det vår rådgiver på Arktis og nordområdene som skulle vært her. Han kunne ikke komme. Det er egentlig jeg veldig glad for jeg har aldri vært i Kirkenes før. Og jeg benytter muligheten med en gang til å komme opp hit. Siste taler ut. Jeg vil jo si også den viktigste taleren. Så langt i dag så har vi hørt mye om olje- og gassutvikling, de store potensialene, det nye eventyret i nord, det nye området her. Og det er sant, det finnes mange muligheter her, men vi må også tenke på hva de mulighetene kan skape av problemer. Så jeg fikk i oppgave å snakke litt om det er mulighet for å ha bærekraftig utvikling her i nord. Noen form for utvikling i det hele tatt. Ok, takk. Om WWF Norge har noe form for en ja-visjon til Arktis, eller er vi imot alt? For er det jo ofte sånn at når du representerer en miljøvernorganisasjon, så tror han at den er imot alt. Vi sier nei, nei, nei. Men tvert om, så er noe det WWF jobber for. Vi ser. Den vil ikke gå ned. Der, kom den. Det er å faktisk jobbe sammen med andre aktører for å finne løsninger på hvordan vi skal ta vare på kloden vår. Det handler om at vi må se ting i sammenheng. Vi må tenke fremover, og det er ikke slik at vi skal slutte å bruke ressursene på jorda, fordi at vi bruker for mye allerede nå. Det handler egentlig bare om å finne hvordan vi kan bruke de smartere, og ta noen riktige valg fremover. Og det viktigste som WWF tar med seg inn i dette her, er at vi kan ikke redde naturen, vi kan ikke redde dyr, vi kan ikke redde livsgrunnlaget vårt, hvis ikke vi har med menneskene. De løsningene som finnes, de finnes sammen med, ofte med lokalbefolkningen, men det finnes også sammen med politikere, det finnes sammen med næringslivet, det finnes sammen med mange ulike aktører. Og så til nordområdene. Stadig har vi hørt at nordområdene er det viktigste utenrikspolitiske satsningsområdet. Forrige regjering sa det, Jonas Gahr Støre sa det, Espen Barth Eide sa det, Børge Brende har sagt det, og nå senest i dag med Jan Tore Sanner, at dette er et av de viktigste områdene vi ønsker å satse på. De snakket også om at ambisjoner ikke kommer uten gjennomslagskraft. Og det er viktig. Men det er også viktig å tenke på at Norge har noen andre ambisjoner enn bare å utvikle nordområdene og utvikle gjennom olje og gass. Vi har også ambisjoner om å nå klimamålene våre. Vi har også ambisjoner om å ta vare på jorda vår. Og det må en få til å kombinere sammen. Og så langt så hører en veldig lite, eller en har hørt veldig ingenting egentlig i dag, om hvordan det kan kombineres. Hvordan kan vi nå det vi har sagt vi må gjøre på klima, hvis en fortsetter i samme tempo på olje- og gassvirksomheten. For det er ulike utfordringer her i nordområdene. Og jeg skal gå gjennom noen av de. Slik som allerede har hørt nå fra Norsk Polarinstitutt, at det er endringer. En ser sommerisen smelte. En ser at siden midten av 80-tallet så har en hatt ny rekord hvert år på hvor varmt det er. Altså ting endrer seg. Og det har skapt en ny debatt. Det har skapt hvilke muligheter som åpner seg ved at en har klimaendringer. Og samtidig at vi må ta vare på dette klimaet nå, for det er unikt det som finnes her i Arktis. Og på mange måter så har det også noe å si for hvordan verdens klima blir seende ut. Vi har allerede, Norsk Polarinstitutt, Jan Gunnar Winther, var inne på det med Norges, altså hvordan en ser skifte i matproduksjon, hovedsakelig på land, men også hvordan en ser skifte i fiskeribestander som beveger seg i nye mønstre. I morgen så skal det være et foredrag av Havforskningsinstituttet fra Barentshavet, der det står verdens matfat og medisinskap. Hva ligger i Barentshavet? Hvilke verdiskapning kan finnes der? Og det håper jeg vi får litt mer informasjon om i morgen. For det er også ekstremt viktig når man snakker om hvilken utvikling man har i nordområdene. Og det ligger mye lokal verdiskapning ved å se for eksempel på fiskeri, som vi skal komme tilbake til. WWF har kontorer i alle de arktiske statene. Vi jobber sammen i noe som heter Global Arctic Program, der vi ser på de store utfordringene for regionen. En av de tingene vi har sett på er på det som kalles The Last Ice Area.
da han identifisert hvor der han tror det siste isområdet kommer være, og hva skjer med dette da fremover. Og det som viktig å se på, eller ha med seg i tankene, at ting jo ikke skrevet i stein når det kommer til hva som skjer med klima og endringene. For 10 år siden så sa han at her ser en endringer på fiskeribestander. Han har sett at den endringen skjer mye fortere enn det han hadde trodd, og han vet ikke hvordan utviklingen går. For det utrolig mye unikt naturmangfold i Arktis. Og han har utrolig mange endringer som kommer, og han vet heller ikke hva dette betyr for det unike mangfoldet som i Arktis. Og da må han vite, stole på, faktisk, at det forskerne sier om klimaendringene vil få en konsekvens. Det vil få endre hvordan det ser ut oppe i nordområdene, i havområdene. Det må han ta på alvor. Og han må også fortsette å bruke mye mer midler, forskningsinnsats, på å finne ut faktisk hva som finner i havområdene våre. Det var nevnt regjeringen Solberg, eller Erna Solberg, og den nye regjeringen som har sagt at kunnskap den nye olje. Ro Brekken sa hun prøvde å omskrive den formuleringen. Jeg tror nettopp at kunnskap noe av det viktigste vi har her i Norge. Og vi en nasjon på grunn av olje og gass, faktisk har mer midler, mer ressurser, mer kapasitet enn mange andre land når det kommer å investere i forskning og utvikling. Det som det handler om hvor disse midlene fordeles over statsbudsjettet. Altså hvem får midlene til å drive langsiktig forskning, hvem får midlene, hvor satses det i forhold til å tenke fremover og hvilken utvikling vi skal ha. Og som det allerede vært inne på forrige taler, altså det en global situasjon når man snakker om nordområdene også, fordi nordområdene blir påvirket av det globale, det som skjer globalt, enten det handler om manglende bindende klimamål, som får en direkte effekt på hvordan isen smelter, om det kommer mer forsuring, om det blir en økende forsuring i havområdene våre. Og dette går mye videre enn nordområdene, og vi kan ikke pålegge altså lokal forvaltning her i nordområdene til å ta vare på hele Arktis. Her må man også sammenkoble det en gjør her i Arktis med det som skjer i klimaforhandlingene i de ulike, nå skal vel neste være i Peru. Altså man må koble sammen de to tingene der, fordi ellers så det nordområdene som også blir rammet av at en ikke greier å bli enige om noen bindende klimamål, og at en binder seg til å faktisk redusere utslippene. En har ulike drivere som allerede nevnt for påvirkning. Det shipping, altså det mer og mer transport. Fiskerier, hva vet en om de nye fiskeriartene som en nå kan fiske etter i forhold til at isen forsvinner? For eksempel polartorsken, rødåta, hva ligger i potensial å fiske der? Olje- og gassutvikling, gruvedrift og turisme. Turisme er en utrolig bra fornybar industri som er fremme så godt vi kan, men samtidig også er det viktig at en har ansvarlig turisme. Nå kan en se at en har nye områder der en kan gå i land, områder der nødvendigvis ikke har vært turistbåter, store krusbåter. Hva betyr dette når store krusbåter kommer inn, skal gå i nye områder, og så videre. Hvordan håndterer en søppel for disse krusbåtene blir utrolig viktige ting å ta med seg fremover. Og når Statel hadde sitt innlegg, så snakker han om ulike typer former for definisjoner av Arktis. Det stemmer det at det finnes nært og fjernt og høyarktis, som en veldig ofte snakker om. Tingen at i disse områdene så det ofte uhåndterbart å ha olje- og gassutvikling. Det handler om at når man snakker om sea ice management, det nye ordet. Ice management leste jeg i DN, det var det for et par uker siden, det første gang jeg leste. Og det betyr at nå en skal håndtere isen. En skal håndtere drivis. Drivis heter drivis fordi den driver. En kan spå hvordan den driver, men den vet faktisk ikke. Hva skjer når det kolliderer med en installasjon? Hva mulighetene for et oljeutslipp? Så det handler om, altså har ikke en kunnskapen som trengs per dags dato faktisk for å kunne ha en ansvarlig olje- og gassutvikling i nordområdene. Og senest i forrige uke så kunne jeg lese at Shell nå har sluttet
eller har i alle fall dratt sine planer for videre utvikling i Arktis, og sagt at det for uforutsigbart, både i forhold til håndtering i forhold til lisenser, men også i forhold til kostbart, hvor økonomisk kostbart det faktisk å drive med olje- og gassproduksjon i denne regionen. Og han kunne lese også i en artikkel i Dagens Næringsliv, fra en dansk vitenskapsartikkel, at selv små oljeslipp, de kan knekke hele næringskjeder i Arktis. Og det handler ikke her om å være en dommedagsprofet og si det som de mest ekstreme tingene, men det handler om at disse tingene må vi faktisk ta høyde for når vi snakker om utvikling i nordområdene. Og det snakkes veldig ofte om at verden trenger olje og gass fra Norge. Spesifikt fra Norge. De sier nødvendigvis ikke Arktis, Barentshavet, Nordsjøen eller Norskehavet, men at det viktig at Norge fortsetter å produsere olje og gass, fordi verden trenger det. De fattige menneskene trenger det. Men vi har skrevet blant annet en rapport i WWF i 2011, der vi har vist at hele Afrika, hvis en satser inn på investeringer i fornybar energi, kan være selvforsynt med energi, og de kan ha mer energioverskudd, så de trenger, kan også eksportere energi. Og en annen ting som jeg vet, som en vet nå, er at det internasjonale klima- og energibyrået har sagt at 2/3 av alle olje- og gassressursene må bli liggende i bakken. Det et faktum. Hvordan gjør vi da, blir det en diskutere. Og ikke minst hvor. Hvor lar en olje- og gassressursene ligge igjen? Skal det ligge igjen i Lofoten? Skal det ligge igjen utenfor kysten av Tanzania? Skal det ligge igjen utenfor kysten av Kanada? Hvor skal det være? Det er en diskusjon som foregår nå, og det er en diskusjon der Norge også må vise et ansvar på at, at Norge kan ikke ta alle sine ressurser opp. Vi må bidra til at ressurser blir liggende igjen i bakken hvis vi skal nå 2-gradersmålet, som er det uttalte målet, at den ikke vil ha mer klimaoppvarming enn 2 grader. Og man har allerede vist gjennom Norsk Polarinstitutt at det bare en liten endring på 1 grad har store, vil ha store endringer. 2-grader-scenarioet sier en allerede egentlig en ønskedrøm, fordi en har ikke greid å fått ned utslippene i et raskt nok tempo, slik at hvis en fortsetter på samme nivå som nå, så har en mer et scenario på 4-6 graders oppvarming. Og så handler det litt om hvor vi er. Og jeg hørte også tidligere at en eller annen innleggende sa at en må forklare hvordan situasjonen er her oppe. Men så er det også slik at i noen områder så har en ikke klar over og faktisk hvor mye is som finnes og i hvilke hvor en skal ha operasjoner. Og med olje- og gassutvinning så også kommer det mer skip, det kommer mer transport. Og hva gjør en da? Hva gjør en hvis en har et oljeuhell? Hva tar en tak i da? Og jeg hørte også at noen sa at noen mener at vi er godt nok forberedt. Og jeg har fullstendig tro på at en tar helse, miljø og sikkerhet på stort alvor, både innen shippingindustrien og olje- og gassindustrien. Men hvis en har et oljeutslipp, så har en faktisk ikke tilfredsstillende løsninger for å ta opp olje fra is. En har store avstander, en har ikke infrastrukturen, en har ikke det en trenger hvis en har et oljeutslipp. Og vi har et stort program i WWF, blant annet de har kontor i Murmansk, men vårt russiske kontor. Og der sa generalsekretæren Igor Sjestin i fjor at hvis du går inn og ser på utstyrslistene på noen av de operatørene som skal hente ut olje og gass i nordområdene, så kan du lese på den ene at det de hadde oljevernutstyr var 15 spader, 15 bøtter og en rive og en slegge. Det var det, hvis en hadde et oljeutslipp. Og det handler litt om at vi ønsker å tro at vi er kommet langt her. Det er vi ikke. Og det minste en må i alle fall ha før en i gang setter ny industri, setter i gang ny utvikling, er faktisk å ha på plass det en trenger for å sikre at hvis uheldet er ute, så kan en faktisk rydde opp. Og det handler også om at vi ga ut denne rapporten for et par år siden, og det er at det har de response challenges in Arctic waters. Det er vanskelig. Det er ulike grunner til det, men en ser at mye av det oljeutvernutstyret som fungerer godt i andre sammenhenger
fungerer nødvendigvis ikke i Arktis. Det var en liten oljeulykke, en relativt liten oljeulykke i Hvaler. Og der hadde en is. Det skjedde når det var minus 20. Det var sol, det var fint vær. Man kunne begrense selve omfanget, for isen fungerte mest nesten som lenser. Så at den stoppte der. Det var ingen vind. Det var fullstendig strålende vær. Men jeg greide ikke å få opp oljen fra isen, fordi utstyret fungerte ikke.